Halla, Force Norway her, og i dag er det tirsdag. I dag skal vi spille One in the Chamber på Hive. Fordi det kommer hver eneste tirsdag, så ja. Beklager for at det bråker litt i bakgrunnen, og bare faren min som snakket. Skal se om vi får han her. Yes, first blood og greier. Ganske sikker på det var det. Åh, nei. Du skal dø. Oh shit, du. Unnskyld hvis det ser litt legget ut, men det er fordi at jeg prøver å recorde litt bedre settings. Nei! Oh shit, ut. Jeg er veldig lag. Global ping. Åh, er du seriøs? Global ping. Pingen min ser ut til å være grei, jeg vet ikke hva som skjer, jeg. What the fuck? Jeg må øve litt, altså. Herregud, altså. Nei, vi tar en runde til, ass. Meanwhile, they're gonna give you up. They're gonna let you down. They're gonna run around and desert you. They're gonna make you cry. They're gonna say goodbye. They're gonna run around and hurt you. They're gonna give... Okay, da starter vi igjen. Så jeg tror jeg møtte noen fans, så jeg skriver recorder. Så det altså, prøver vi oss på han her, vet du. Der ja. Uff da. Uff. Åh, kom igjen, han tar vi. Han tok vi. Da løper vi. Åh, herregud, slash fix. Det er ikke sånn her. Åh, nei. Kom igjen, vi tar den, vi tar den, vi tar den, vi tar den. Ja. Fuck. Jeg sa ikke den siste bokstaven. Oh, you're the stupid bitch. Hæ? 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 Hekker. Oh my god. Oh, you're so not on that. You're not gonna die. Ser du hva som skjer når du dreper meg? Ok, kom igjen. Åh. Nei! Åh. Nice. Utrop til Vaxilux. Åh. What? Speedhacker? Eller noe sånt. What the fuck skjedde der? Tror det var hacks, altså. Enten så har han bare veldig, veldig lag. Åja, jeg har begynt å si sånn, så det så hele tiden. Det er så fristende å si. Så det så. Åh. Nå driver de og pappa borrer et eller annet, da. Nei, det gikk over, men... Da kommer vi tilbake etter denne lille pausen. Beep! Ok, da starter vi igjen. Om 10, 9. Da prøver vi på han Gabby Coimbert. Tror ikke han vet at jeg står bak henne, så det er så. Nei, prøvde det meg på å trykke litt. Han der traff jeg nesten. Men vi har bedre ping. Så det er så. Oh, wow. Flash fix. Det er ikke en sånn slash fix her, tror jeg, men... Det ser ut til å virke hver eneste gang jeg skriver slash fix. Prøver vi oss sånn her. Sånn. Nei! Jeg får måttet. Det der hadde jeg forventet, egentlig. Yes! Vi tok han. Kom igjen! Nei. Kom igjen nå. Der ja. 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 Yes! Nei. Åh, herregud. Nei! Ikke igjen. Kom igjen nå.
Nei. Åh. Uff. Høres som jeg driver og driter meg nå. Åh, oh, shit, shit. Du. Nei, jeg er lei, altså. What? Herregud, altså. Jeg er så dårlig i One in the Chamber. Jeg må trene mer. Jeg kommer tilbake straks. Ok, da begynner vi om 5 sekunder. Fy, deg hater jeg. Jeg liker ikke deg, altså. Deg er jeg lei. Det er han som drepte meg hele tiden, tror jeg. Det var det motsatt. Jeg husker ikke helt det. Jeg tror det var sånn det var. Skal vi se. Jeg må bare virkelig beklage for det bråket bak her, altså. Men sånn får det bare være. Nei! Ping. Yes. Yes. Nå går det bra, altså. Fader, altså. Men, da var det. Nei, så bomma vi der. Vi bomma der. Åh. Herregud. Nei, altså. Dette er ikke bra. Kom igjen. Yes. Åh. Nei. Nei. Åh, herregud, altså. What the fuck? Wow, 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 wow. Come on, dude. Rolig, jeg har 200 FPS, men det føles ikke sånn. Wow. I'm going in. Hva er det folk jeg kan drepe? Skal jeg drepe deg? Oi, funker ikke. Han kommer sikkert til å snu seg og bare... Åh, så flaks. Så flaks. Åh, herregud, så flaks. Kom igjen. Nå er det bare et hit på meg, så er jeg død. Ta det, ta det. Skal vi se her nå, skal vi se. Snakke på dialekt, jeg sa ja. Hedmerk dialekt. Shhh. Ja, det funker sikkert, ja. Da fysjer på noe som bråker. Hvor er det folk? Hvor er det folk? Hvor er det folk? Nei, det blir... likt. Ja. Ikke likt han, men... ja, GG. Oi, hoho. Shoutout til Vaxelux! Yay! Yay! Ja, men da tror jeg det her er nok for denne episoden her, ja, så... gjerne legge en like hvis du ikke har gjort det, og... og selvfølgelig, om du ikke har gjort det, så setter jeg utrolig stor pris på om du abonnerer, for det betyr veldig mye for meg. Så husk å delta i giveawayen nå. Det er ikke noe abonnering der, altså. Der er det bare å kommentere. Og nå bråker det, så nå må jeg bare stikke! Så, ha da, folkens!